for STEM at Oktoberfest. De samlet oss fordi de er veldig glad I oss. Vi skal prøve alt vi kan I kveld og ha det gøy. Og våre smil og happy birthday, Rolf. Vad? Vad ska ha Robin? Vill ha Robin? Pogo. Jag tar henne. Nej, vad är glass? Pogo. Nej, inte den.